Sende Osen pasifist. Han nekta militæret i sin tid, men nå skal han bli en del av det systemet han imot. Jeg skal inn i militæret. Jeg ønsker å finne ut hva som gjør at norske ungdommer risikerer liv og lemmer for konge og fedreland. Hold deg nede, Osen! Hold deg nede! Gjennom 1 år skal Are tjenestegjøre i forskjellige avdelinger for å møte og bli kjent med folkene som velger å ta på seg kongens klær. Hva er det som gjør at de gidder å utsette seg for dette regimet som er det nærmeste det kommer fengsel? Må få opp tempose, skal få på gru, hjelm, våpen og stille ut. Men vil han klare å tilpasse seg forsvarets strenge regime? Det norske sjøforsvaret har som ansvar å ivareta de maritime oppgavene i både krigs- og fredstid. Med blant annet fregatter, minesveipere, kystvakt og ubåter disponerer sjøforsvaret en styrke på rundt 3700 mann i fredstid. En fregatt har i seg selv et mannskap over 120 mann, der alle har sine spesifikke oppgaver. Are skal mønstre på fregatten KNM Helge Ingstad og har store forventninger til hva det vil si å være en ekte sjømann. Nå er jeg på Håkonsvern i Bergen. Skal jeg ombord på den båten her? Så skal vi fære nordover til Polarsirkelen and beyond. Og jeg gleder meg som en unge da. Nå, for det første er de jo kjent for at de har utrolig god mat på de båtene der. De har jo 3 ganger så stort matbudsjett som i Hæren da. Ikke noe armhengende og truger og stress og springing og skal bare sette sjøbein og la humla suse. God dagen, Osen. Hei. Velkommen ombord. Takk skal du ha, tusen takk. Som nestkommanderende ombord så kan du si at jeg er ansvarlig for det indre livet, om du vil, sant? Mens sjefen, altså fordelingen mellom meg og sjefen er sånn at han er på en måte utenriksministeren, mens jeg er innenriksministeren. Men det er 2 ting vi må få orden på nå med en gang, ikke sant? Det ene er at du har jo helt feil uniform på deg, så vi må finne en skikkelig uniform, ikke sant? Ja. Og så er det en ting som er litt viktig i marinen, og det er måten vi går ombord på et marinefartøy. Ok. Og det skal UM Kvalvåg vise deg, så hvis du følger veldig godt med nå. Det vi gjør er at vi hilser på flagget. Så nå går du over og viser du. Som du ser da. Der er flagget, ja. Så stopper han her, og så hilser han på flagget. Ja. Og nå kan du gjøre det samme, Osen. Ja, da skal jeg prøve det her. Er det greit? Ja. Veldig bra, Are. Veldig bra. Ja, Det er greit det. da er første prøve bestått. Takk. Ja, da er vi ombord. Nå er det en del av besetningen. Ok. Skip ohoi. Skip ohoi og ja. Skal vi ned her. Ja. Disse bordene, altså. Ok, ja. Sånn, her vet du. Ha. God dag. Hei. Are Osen. Hei. Takk. Hei, hva er greia? God dag, Are Osen. Så ser det ut som du skal få denne køyen her, Osen. Ja. Her ligger det litt uniformseffekter til deg. Supert. Klar til å være på oppstilling klokken 8:15. Sånn. Hvordan er det her ombord? Er det bra, eller? God stemning. Det er veldig bra stemning på båten. Det er. Godt samhold, kan jeg ikke si. Ja. Vi bor jo veldig tett opp på hverandre, så uten det så blir det ikke så veldig bra. Nei. Man må liksom holde litt sammen. Sånn. Sånn, og så flytter du ankeret over dit. Ja. Amelie. Tipsjef, besetningen oppstilt. Takk. Gi høyt! Påstedet hvil! Hvil! God morgen. Da er vi klar for avgang. Men før det så vil jeg få ønske UM Are Sende Osen velkommen ombord. Og be besetningen sørge for at han kommer raskest mulig inn i tjenesten ved å ta godt imot han. Tre akter over begge. Satt. Det 11 dekk høye og 134 meter lange krigsskipet har endelig kastet loss, og turen nordover er i gang. Å, herregud. For å kunne regnes som en del av mannskapet kreves det at Are kan hjelpe til ved brann eller havari. Og det første Are blir sett til er å bli venn med den 3 lag tjukke røykdykkerdrakta.
Ta på deg hetta først for å få den nærmel og sånn. Den båten vi på nå, hvis det hadde blitt krig da, så hadde jo den her vært nok så utsatt til. Ja, det blir fort reelt i en krigssituasjon. Så derfor må vi ha egne folk som har kurs og opplæring. Ja. Så øver vi nesten daglig når vi er ute og seiler på røykdykkering. Ok. 3 lag med tøy. Det blir jo ganske varmt da. Ja. Det blir jo varmere når det brenner sikkert. Da blir det rett. Så skal du få på deg et sett. Det er bra stramt det her. Ja. Så det er sånn at det er ingenting som kommer ut og ingenting som kommer inn. Det er jo en klaustrofobisk opplevelse bare å komme seg i den drakten her. Så sånne brannmenn og røykdykkere som, vet du, de burde egentlig fått medalje, bare de klarer å ha på seg utstyr her. Jeg bruker å ha sånne øvelser stadig vekk da. Og da er det meningen at jeg på kortest mulig tid skal innfinne meg her og ta på meg den drakten her, og så skal jeg fære og finne noen som ligger og later som de er alvorlig såret eller bevisstløse eller noe, og så skal jeg dra dem opp trappa. Det kan bli en tøff nøtt å knekke. Faen for noe hæslig! I det båten kommer ut på åpent hav merkes også bølgene bæret, særlig for menig Osen, som er for en landkrabbe å regne. Og dermed kommer sjøsjuken smygende. Det er den verste bakgrunnen du kan forestille deg. Og jeg ser noe annet år, men jeg klarer ikke å sette ord på det, men det er bare helt... Det er så fælt. Den myteomspunne lunsjen gjøres klar i messa, mens Are og de andre soldatene står utenfor og venter. Gjør det? Blir vondt. Ja, vi var på vei til USA i forfjor, og da var jo hadde vi 12 meter høye bølger i Atlanterhavet. Da lå jeg rett ute i 3 dager og spøy. Ja. Ja. Og da fikk jeg jo beskjed alle at nei, du må ikke ta sjøsyketablett for du blir her da. Men det ble jo aldri det da. Så måtte jo krype til korset rett slutt. Hvor lang tid tar det fra du tar den sjøsjuketabletten til det hjelper da? Et par timer. Men de sier at det er viktig å spise la, sier de. Viktig å få deg vatten og noe tørt. Knekkebrød eller kjeks eller noe. Kom da, Osen, så vi går og får oss noe mat. Kanskje du klarer å holde på det der, altså? Ja, det var kanskje ikke helt rett, nei. Ja, når du har tatt det på, så må du bare spise det. Du setter på at det går bra. Det går bra med deg. Tabletter ditt i dagen. I sjukestue ombord på båten får Are foreskrevet sjøsjuketabletter, men også anbefalt frisk luft. Vi er vant med sjøsyke ombord på denne båten, så det går nok over etter hvert. Vi får sjøsyke som skal sitte inne i båten hele tiden. Det er dårlig luft. Det er ikke helt bra. Skal vi se, nå skal vi, når vi skal vaske, så tar vi de store flatene, de tar vi med svavel. Ja. Frisk luft på dekk gjorde underverker da, så nå er jeg veldig glad og letta. Nå, kjør! Som en del av sikkerheten ombord kjøres det ofte mann over bordøvelse med den 80 kilo tunge dokka som de kaller Oscar. Mann og bord, styr på side! Mann og bord, styr på side! Mann og bord, styr på side! Grønn 160. Det er godt. Det som er viktig, det er jo i all utgangspunktet hurtighet. Det at dette skal gå fort, så vi får reddet mann over borden så fort som mulig ombord igjen i båten. Siden Are allerede er på dekk, må han være med ut på redningsaksjonen. Båten går fort, så det er viktig at man
ha kontroll på seg selv og på de som er ombord i båten. Ja! Det å holde seg fast er nøkkelen. Går det bra, Osen? Hei! Hei! Ja, takk! Hei! Hei! Ivers, går det greit? Går bra. Det er good. Jeg får fløte ned i vannet. Hæ? Fløte ned i vannet. Har du tatt båten? Ja. Sier du rett opp og ned i vannet? Orion, dette er Storebjørn. Da har vi fått en mann ved bordet Sjøbjørn. Og vi er Mosene tok det over bordet Sjøbjørn. Vi jobber med å få noen bord igjen. Er det bra der borte? Det skjer ikke så ofte at noen detter over bord. Som regel når vi holder på ombord, så er det ned på kne når vi skal ha tak i dokka. Holde oss litt ekstra fast. Tak i dokka med en hand, få han inn i nettet, og så holde oss fast og samarbeid. Ja, det går. Gå ombord i båten. Nei. 1, 2, 3, 4. Han virker veldig nervøs, og det er aldri bra når du skal ut i en småbåt og være nervøs i utgangspunktet. Og da skjedde ting som ikke burde skje når du er i småbåt. Så han virker rett og slett litt usikker. Ja, jeg var jo en skjulfære. Det var ikke meningen. Det eneste som har såret var stoltheten min, da. I løpet av ferda nordover skal det trenes på å skyte med luftvernkanoner på dekk. Litt lenger ned er Are satt i arbeid med å lade kanoner. Tar vi den først. Setter bunnen inn først. Helt inn, og så vrir vi bare rundt. Og da sitter den. Det er som en slags revolvergren nedenfor kanonen. Og litt av et monster der da kan fleske av, hva var det, 2 skudd i sekundet. Så du kan jo sprenge en by med dem da, basically. Du holder på. Oi. Du tar tak under. Ja. Under over. Jeg merket at jeg ble litt stresset av det mens jeg holdt på. For at jeg ble veldig sånn... Følte veldig sånn at nå er det best å ikke slippe den her på tåa, selv om jeg har fått vernestøvler. Der, ja. Så bare dytter du litt. Så tar du sånn at den kommer på plass, vrir du litt på den. Ja. Så er du med. Uff, det er ingenting som sa pang. Nei, heldigvis ikke. Ja, 10 stykker. Takk for det. Og dermed er alt klart for å fyre av kanoner. Jeg klarer ikke å tenke på de destruktive kreftene i det, og hvor mye ødeleggelse og sorg det kan føre med seg. Jeg klarer ikke å tenke på det. Jeg
står her og sånn Joho! Det skikkelig nyttårsaften da. Så sånn, mer, fyr på, kjør på! Joho! Tjur! Det var nett. At en bra dag var både kanonskyting og F-16 og alt mulig her. Action. Ja, hva synes du om det? Jo, det kjempeartig. Nå, hvis jeg får med meg en hval nå, så da jeg mett for i dag da. Ja, det er ikke usannsynlig akkurat her vi er nå. Altså. Men døden i dypet. Det var det som er det verste frykta for deg hvis det hadde vært alvor her. Ja, ubåter er en betydelig trussel for oss, og det er kanskje derfor vi har en god anti-ubåtkapasitet. Det er jo det disse fregattene, altså det er primæroppgaven vår da, det er anti-ubåtkrigføring. Har du støtt på noen fremmede ubåter noen gang? I min karriere? Ja. På 80-tallet så hadde vi stadig vekk disse ubåtmeldingene som gikk da. Ja. Så jeg var med på en del ut av de operasjonene der som ble iverksatt i forbindelse med det. Ja. Men hvis du hadde truffet på en fremmed ubåt nå? Ja, nå, her og nå? Ja. Hvis det er en fremmed, det som vi tror vil være en fremmed ubåt da, så vil hensikten være å bortvise den fra norsk territorialfarvann. Det er på en måte hele hensikten. Og til å gjøre det så har vi ulike virkemidler, sant? Og i ytterste konsekvens, sånn som ble gjort på 80 og noen ganger på 90-tallet, så fyrte vi våpen. Hadde det vært aktuelt å gått liksom inn på sambandet og sagt liksom vi vet at du er der, så hørte jeg hjemme at og det er litt brinnkjapt det der. Det kan vi også gjøre, ja. For å finne mer ut om det er noen fremmede ubåter i nærheten, besøker Are det strengt hemmelige Obs-rommet. Hei. Hei. Ok. Ja. Dette er altså da operasjonsrommet vårt. Hjernen til båten som jeg liker å si. Og dette er det de på engelsk kaller CIC, Combat Information Center. Hva mener jeg helt med, for eksempel? Det ønsker ikke jeg gå inn på hva den enkelte pulten gjør. Men alt det som inngjør, det er sånn topphemmelig da. Er det noen ubåter i nærheten av oss nå da? Det kan ikke jeg fortelle. Nei. Kan du blunke da, hvis det er en ubåt i nærheten av oss nå? Det vil jeg ikke fortelle noen ting om. Nei. Altså, for mitt utrente øye da, så det jo ut som de satt og kikket på et kart, mer eller mindre. Men det var jo bare fordi at jeg var her. Så når jeg gikk ut, da begynte jeg sikkert å dukke opp ubåter og fly og alt mulig greier. Men det er jo fordi at de kan jo ikke vise på skjermen alt det hemmelige de holder med, vet du. Så jeg tror det er en sånn slags smokescreen cover-up-greie. At jeg fikk komme inn, og så jeg jævlig kjærlig ut. Men så er jeg egentlig dritheftig da, tror jeg. Jeg har vært så trøtt at jeg hadde vanskelig med å holde oppmerksomheten og gi inntrykk av at jeg følger med. Så når jeg endelig fikk kulene litt på Lugarnag, så var det jævlig deilig da. Så jeg lå og sov som en uskyldig liten engel. Og så brøt all hell løs da, eller så brøt helvete løs. Vi har forvarsel på brann i forholdsmaskin 4880. IRF, FDEC, sjekk ut og rapporter tilbake til Hass. Ut. Havarialarmen har gått for øvelse, og Are må nok en gang iføre seg røykdykkerdrakta. Journal, Jordal, Arsvik,
En skadet person skal reddes, og det haster skikkelig med å komme seg ned til maskinrommet der han ligger. Deretter sjefens prioritering. Sikre personell, deretter sikker fremdrift. Minimum 7 blokkskjøtt. Har du samband? Har du det? Ja. Hva er det? Så hjelmen din her, da. Hjelmen din er her. Arsenament! Hva er det man skal? Stramme til, så det er fint å... Der, ja. Sånn. På hjelmen. Sånn. Når jeg skulle ta på meg maska da, så hadde ikke jeg skrudd på lufttilførselen først. Og når du tar på maska, så skal du tette den helt. Så jeg gjorde det, og så ble det sånn... Hæ? Du må holde den der åpen. Ok. Skjønnas, du er under. Setlin 2-er, Osen 3-er, Solheim 4-er. Det brenner i forromaskin. Skjønnas og Setlin, dere går på brann. Osen og Solheim, dere går ned og bærer opp Sana-personell. Ok. Osen! Da følger vi. Og så for vi jo i gang da. Bortover ganger og nedover trappa og inn i røykfylte områder hvor det var masse røyk og en mann som drev og ropte hjelp og greier da. Jeg visste jo at det bare var en øvelse, vet du, men der så var det utrolig sånn heftig. Vet du, det var så varmt at jeg tenkte at jeg håper jeg ikke svimer av nå, for at det hadde blitt litt flaut. Fy faen, altså. Varmt nok. Ja, det bruker å bli det da. Jeg trodde seriøst at jeg skulle svime av en stund da. Ja, det var bra du fikk Gaustad opp, og det virket som du gjorde det på riktig måte og alt det der. Ja. Og du stod nede og bærte, eller? Ja, ned. Ja. Det tror jeg var lurt da, for jeg tror Kevin tok det tyngste lasset da. Ja. Men det var noe tungt nok. Ja, det er tungt ting til å stå oppe. Men det er veldig teknikk også. Men det er veldig bra. Dere fikk han opp. Og han er i livet nå, eller jeg har ikke hørt noe om det. Ja, han var det sånn og sånn i hvert fall. Ja. Jeg klarte jo å ikke rive av meg hjelmen og begynne å rope på mamma selv. Ja, det var tungt. Ja. Ja. KNM Helge Ingstad har nå passert Polarsirkelen, og Are har hørt rykter om at noe spesielt skal skje. Den kongelige norske marinen er jo en gammel og ærverdig institusjon med lange tradisjoner. Og en av tradisjonene har jeg fått med meg, det er at første gangen en mann på en båt som passerer Polarsirkelen, da det skjer ikke upaktet hen da. Da er det et overgangsrite. Mannskapet ombord får beskjed om å møte lettkledd i helikopterhangaren, men noe mer får de ikke vite. Tror du det kommer til å skje noe egentlig? Nei, vet ikke. Får vel vente og høre. Hva tror du, Hansvik? Ja, da er det helt for jævlig. De neste 3 som skal i ilden Are Sende Osen, Gabrielsen og Vik. Og så kom jeg ut i den kalde dagen, eller ut på dekk. Ned med hodet! Følg på! Beveg deg! Det går for seg! Kom igjen! Tempo! Tempo! Så når jeg fikk åpne øynene mine, så jeg ut på flott nordlandsnatur, da. Fjell og skyer og hav og alt mulig.
Han lukter landkrabber så langt lukten kan rekke. Si meg, landkrabber, dere villige til å gjennomgå de rafselser og prøvelser det medfører å krysse polarsirkelen? Ja. Vær så klar til å ta imot min kjærlighet. Og da var jeg liksom, nå er jeg en av dem da. Det er nesten som om vi skulle gjort sånn og blandet blod og sånn, føler jeg. Det er en brorskap nå da, med hardbarkede sjømenn. Gratulerer, sjømann Olsen. Tusen takk. Det tok litt tid før jeg skjønte at de helt vann på meg, så lenge jeg hylte som en jente. Det er flott det. Som den sjømannen han nå har borte, får Are lov å assistere styrmannen på brua. Babord er den vennen, ja. Det blir babord, ja. Stemmer det. Har det gått an å få prøve seg litt, eller? Det går an, det. Når jeg sto på brua her og styrte båten til 5 milliarder med mine egne hender på roret, da følte jeg for første gang kanskje at jeg mestret det jeg holdt på med, og at jeg var i mitt rette element. Babord 20 på! Det er kult. Og med det går turen til Are mot slutten. Det er på tide å ta farvel. Jeg håper tjenesten ombord har vært interessant, og at du har lært en god del. Jeg vil jo veldig gjerne helst slippe å drepe noen fremdeles. Men når det er sagt, så er det Helge Ingstad som har vært nærmest til å omvende meg, da, for å si det sånn. Jeg tror rett og slett du kunne blitt en god sjøkriger. Du har alle de egenskapene vi ser etter, du. Du bare vet ikke. Takk for det. I neste episode til Redd Mene i Osen får Are makt på befalsskolen. 8! Krisebanan! Alfa! Vi stormer! Kom igjen!